Igår såg vi på den hypergeometriske fördelningen och kom fram till den och det ska vi nu uppsummera I en definition och det är på sida 188 I kompendiet. Kan ni alla slå upp där? Punktsannsynligheten för en hypergeo fördelning det är gitt ved p av x lik x lik och generellt här nu så har vi två kategorier slik att den hypergeometriske den har först en sånn alltså två sånne uppe för att vi hade två kategorier Det var antall gunstige delt på antall mulige. Og antall mulige den var på en måte litt enkel, for der det bare en kategori. Og da blir det sånn. Så slå opp alle på side 188. Slik at dere ser der, så kan I slå opp et annet sted her nå. For jeg har lyst å vise dere den figuren her samtidig. Det som litt dumt med figuren her at de like stor, men hvis vi ser her, så egentlig den boksen mye større, for her det 150 element. Og hvor mange element eller det I den blå? 10, ja. Så det egentlig burde ha gjort da, det å skrive en, lage en stor figur sånn, og så en liten en sånn. Det burde ha gjort da, men jeg får ikke plass til alle ting inne da, det var grunnen. Så her det 150, og her det 10. Så legg merke til en ting som har som en huskeregel I forhold til hypergeometrisk. Det betyr det at den øverste, det tallet som står øverst, det må alltid være større enn det som står nedenfor. Husker vi på det? Og husker dere også på at de store bokstavene, De bestemte vi for oss, det var de som var størst, og de små bokstavene var mindre. Slik at her store enn hva for noe? Riktig, der 150. Og så lille enn 10 her nå, for det var så mange vi plukket derifra. Altså trekker... enn lik 10 stykk, sånn som dette. Og sånn at det går ikke an, vi kan jo, lille n kan jo maks være 150. Slik at når vi ser på det som skal stå her, I den ene kategorien, så det her spesialtilfeller. Og så har du her da, du har tre med feil, og så hadde du n minus m lik 147, uten feil. Bilag med feil. Slik at det her blir ganske greit. Da tar vi den ene kategorien først. Den store bokstaven. Og så blir det en liten bokstav. Fordi at her var spørsmålet da om vi hadde x lik 2. Sannsynligvis for 2 feil. Og det eksempelet vi så på. Så da ser vi stor bokstav, liten bokstav. Stor bokstav, liten bokstav, stor bokstav, liten bokstav. Så dette her de spesielle elementene som inneholder feil. Og så var de feilfrie. Hvor mange har vi av de feilfrie? 147, ja. Med andre ord, generelt så det Nils minus Marius med store bokstaver. Og hvor mange var det vi skal... Og hvor mange skal vi... plukke derifra, og, hvor, og hvis vi for eksempel har n lik 10 der, og skal x lik 2, hvor mange, hvis det to stykker som med feil, altså av de 10 så det to med feil, hvor mange det feilfrie da? 8, og det helt riktig, og det blir Nils minus x, ikke sant? Og det blir 8. Og det små bokstaver.
Ok, så går vi på antall mulige. Og da det på en måte veldig enkelt, for her liksom antall mulige totalt. Og da det stor bokstav delt på liten bokstav. Og hvor mange mulige har vi totalt? Stemmer, 150. Altså Nils generelt da. Og hvor mange totalt skal vi trekke? 10. Det lille Nils. Så vil jeg bare skrive en liten kommentar. Dere kan skrive det her på, som ikke står i kompendiet, men la oss se om vi finner en plass til det. Og vi fortsatt på side 188. La oss skrive for eksempel her oppe i hjørnet på side 188. Her litt plass. Da skriver vi følgende. Kommentar skråstrek huskeregel. For hypergeo så har vi at p av x lik x lik kategori 1 kategori 2 delt på total. Og det kan skrives på formen stor, liten. Og når jeg skriver stor, liten, så det bare en hensiktsmessig valg av notasjon for å understreke det faktum at alltid det sånn at den store bokstaven oppe der må være større eller lik den der. Det betyr i praksis at 150 er alltid større enn eller lik 10. Det maks antallet vi kan trekke herifra, hva er maksen til lille Nils? Hvor mange kan vi trekke i teorien? 150. Man går ikke an å trekke 158 for eksempel, det skjønner vi. Og derfor så bestemmer vi oss for at store bokstaver, det liksom taket, det det største. Og lille bokstaver, det som regel mindre. Kan i hvert fall ikke være mer. Derfor skrives det her alltid på formen stor, liten. Stor, liten. Stor, liten. Stor bokstav, stor bokstav, stor bokstav, liten, liten, liten. Hvis vi ser på det eksempelet fra i går, la oss bare se på det eksempelet fra i går. Ja, jeg må ta det her. Ser vi da at hvis vi summerer 3 pluss 147, så får vi 150. Nå husker jeg at det ble veldig rotete på tavla i går, så vi skal prøve å gjøre det mindre rotete. Man ser da at Nils, Marius pluss Nils minus Marius, ser du går den mot den, og vi står igjen med
Sorry, men Nils, det stemmer. X plus Nils minus X, det blir jo lille Nils og det som står der. Så en sjekk faktisk å sjekke at summen av de små overbrøkstreken skal bli lik den lille underbrøkstreken. Og tilsvarende for de store. Her øving 5, som dere har gjort eller i ferd med å gjøre. Hvis vi sammenligner binomisk og hypergeometrisk, så de to første radene. La oss zoome litt opp og se hva som står. Hyper, bin og hyper. Hva forskjellen på binomisk sannsynlighetsfordeling og hypergeometrisk sannsynlighetsfordeling? Ja, det kan du si. Det blir sagt at de motsatt av hverandre. Det synes jeg også greit. Enda mer presist så kan vi si det at i binomisk sammenheng så kjenner vi ikke den spesifikke sannsynlighetsfordelingen eller fordelingen i urna. Da vet vi bare at det en viss sannsynlighet på for eksempel 2% at vi trekker en kule eller som ligger i urna eller et bilag i et regnskap som inneholder feil. Da det bare en viss sannsynlighet for det. Og hvis vi trekker en gang til fra den urna, så det samme sannsynlighet eller forskjellig sannsynlighet. Det samme sannsynlighet. Slik at da vet vi bare at det 2% sannsynlighet for å trekke et bilag med feil. For vi kjenner ikke den spesifikke fordelingen i urna, men vi vet sannsynligheten. Men hva derimot situasjonen i en hypergeometrisk sammenheng? Der kjenner vi hva for noe? Der kjenner vi spesifikt hvor mange kuler som har feil, og hvor mange kuler som har rett. For eksempel 147 som riktige, og 3 som har feil. Så da kjenner vi en spesifikke fordeling. Og det den, hva skal jeg si, fysikalske forskjellen, eller forskjellen på situasjonen, som beskriver binomisk kontra hyper. Så den oversikten her, den ganske god. Og du ser at her har vi med tilbakelegging. Du kan nesten si det på at det blir nesten som med tilbakelegging, fordi at sannsynligheten endres ikke. Derfor så tilsvarer det som om det var med tilbakelegging. Mens her, hvis vi ser at oi, nå trekte vi en av dem som hadde feil. Ja, hvis vi gjør det, så vet vi at det bare 2 stykker igjen. Ned i en stor urna. Men det som fellesnevneren her, egentlig at begge skal telle opp antall suksesser. Hvis vi med suksess mener at vi trekker en av disse der, så det fortsatt sånn at vi skal finne telle ut antall suksesser. Den biten de samme. For begge situasjonene dreier seg om å trekke fra i urne. Men skillnaden hvor godt kjenner vi urna. I den ene tilfellet, litt løst sagt, så kan jeg si det at her kjenner vi urna litt dårligere, og her kjenner vi urna litt bedre. Og det gir en liten forskjell. Men situasjonen den samme. Vi har en urne, og vi skal trekke. Det gjelder både for binomisk og hyper. Men binomisk så kjenner vi urna litt dårlig,
Og i hyper så kjenner vi urna litt bedre. Det eneste forskjell. Og hvis vi ser hvordan de her figurene ser ut i virkeligheten, oi sånn, så ser vi også det at de ser ganske så like ut. Så det ikke så kjempestor forskjell, og det skal vi vise at det ikke så stor forskjell på dem faktisk. Ok, så da vi her, og da har jeg også forklart variablene. Hvis vi ser her at M antall spesielle. Vi ser at det tilfellet her så M lik 3. Av de 150 så tre stykker med feil. Så M liksom antall spesielle da. Alle som skiller seg litt ut. Det kan være vinnerlodd, eller det kan være feil i et bilag, i et regnskap. Så M antall spesielle, det jeg skriver her, at antall spesielle elementer. Nils antall elementer i grunnmengden. Det betyr at det 150 stykker i grunnmengden, det hele solamitten. Og så har vi Nils minus Marius. Det står der, og det på en måte antall vanlige element, altså mest vanlige. Det jo som regel regnskap som ikke inneholder feil, håper vi i hvert fall. Så det de vanlige. Og N. Lille N. Det antall vi trekker. Og vi trekker 10 tilfeldig valgte bilag fra den store potten. Og da, hvis vi plotter det der, så ser det her sånn ut. Sånn ser den hypergeometriske ut. Da kan dere umiddelbart svare med, det her en kontinuerlig eller en diskret sannsynlighetsfordeling? Det riktig, det diskret. Og det kunne vi egentlig lukta allerede her, for vi sier jo også punktsannsynligheter. For egentlig så, vi kunne kanskje ikke tatt søyla en gang her nå. Vi kunne egentlig bare tatt punktet her. Der punktet, og der punktet, og der punktet. Vi burde kanskje ikke hatt søyla en gang. Så hadde det bare blitt prikka, sånn som dette her. Fordi at x-en her, det liksom et antall spesielle elementer. Så det et antall. Slik at vi begynner å ane at dette her en diskret sannsynlighetsfordeling, for det egentlig bare punkter her nå. Så kan vi gå på side 190. Og da skal vi regne ut på side 190, så skal vi regne ut forventning, og vi skal regne ut varians. Og det ikke gjort eksplisitt i kompendiet, men vi skal gjøre det sammen på tavla, men bare i prinsipp. Så når jeg nå skal spørre dere, hvordan skal vi i prinsipp finne forventninger til en stokastisk variabel når vi vet at den stokastiske variabelen har en sannsynlighetsfordeling som hypergeometrisk fordelt. Hvordan er noen som har lyst til å rekke opp hånda og si en setning for hvordan vi i prinsipp skal greie å utlede og komme frem til formelen som står på prosjektøren 776.
Veldig bra. Det jeg ble sagt her, bruker definisjonen. Og la oss da gå på side 190. Her nå, 7-2-1. Forventning og varians. Definisjon. Nå tar jeg definisjon A, og nå tar jeg definisjon B. Hva definisjonen? Altså, hvordan skal vi gjøre dette her i prinsipp? Vi starter med definisjonen. Og hva gjør vi så? Etter at vi har skrevet definisjonen, hva skjer så i neste steg for å komme oss dit? Vi vet at dersom x i dette tilfellet da, hypergeometrisk fordelt, så vet vi at sannsynlighetsfordelingen ser sånn ut. Så hva skjer etter at jeg skrev opp definisjonen på tavla, hva gjør vi så? For å komme frem til det uttrykket for e av x som vi så på forrige slide. Yes, det så bra at jeg sier høyt så alle hører det. Vi setter inn for fordeling av p av x lik x inn i definisjonen på forventning. Så da har vi en plan. Da har vi en plan. I prinsipp skal jeg bare skrive opp det her, kladde litt på siden her. Strategi. Strategi, og det to steg. Skriv opp def av e av x. To, hvordan vil dere formulere i steg to? Sett inn for p av x. Sett inn for p av x lik x. I går så sa jeg det at det noen få ting jeg har lyst til at dere skal huske, skråstrekk forstå, som vi har som noen knagger når vi tar romskipet ut i verdensrommet og ser ned på jorda. En av de knaggene er definisjonen av forventning, expectation av x, altså forventning av en stokastisk variabel. Og hva er det lik per definisjon? Summe, bra. Sigma, summe av en indeks i fra 1 til Nils, for eksempel, av. Ok, før vi går til den matematiske, hva den halvnorske versjonen av definisjonen av forventning til en stokastisk variabel? Verdi gange vekta. Og hva verdien? X i a gange, og hva vekta? Riktig, p av x lik den spesifikke verdien. Det helt rett. Så, var av x. Er det noen som husker definisjonen til var av x? Og spør jeg et spørsmål som jeg har gjort spørt før. Varians, som er et mål på usikkerhet, er et mål på spredning. Er det stor varians, så er det stor spredning. Er det liten varians, så er det liten spredning, liten usikkerhet. Er varians en forventningsverdi, eller er det det ikke?
det en forventningsverdi, eller det det ikke? Det riktig. Varians en forventningsverdi. Det faktisk en forventning av noe. Og hva det en forventningsverdi av? På holdnorsk? Avvike, ja. Avvike kvadrert. Bra. Så det avvike kvadrert. Ok, men hvis vi går rett på matematikken, da, hva blir det da? Hvor stor avvik vi fra forventningsverdien? Og så husker vi den grafen, ikke sant? Vi ser det som avstanden til grafen, som vi så på I går. Men det definisjonen her. Det definisjonen av varians. Men så kan vi bruke definisjonen av... Så varians denne rare forventningsverdien for forventningsverdien av avviket kvadrert. Men så bruker vi definisjonen av forventning. For det jo gitt her. Så hvis vi har forventning av noe... Så betyr det at det verdien av den samme noe verdi I, om du vil, som der. Slik at forventning av noe, det per definisjon lik verdien av dette noe ganger vekta av dette noe. Så hvis dette noe bare en x, da blir det bare en x her. Hvis dette noe x minus e av x, så blir det x minus e av x også her. Så det betyr at det som står her, det skal også stå inn her nå, verdien av det. Så spesielt da for hypergeo. Så p av x lik lille x lik pam pam ganger pam pam del på pam pam. Så setter vi inn det dyre der dit. Og så setter vi inn det dyre der dit. Det sikkert helt umulig å se dette der, men det ikke så farlig. For det denne sannsynligheten vi snakker om. For dette her for hypergeometrisk. Og så setter vi inn det der og får resultatet.
etter to-tre linjer med regning, og den regningen hverken forventer eller at dere skal kunne eller gjøre. For den litt vanskelig og teknisk, fordi at det dreier seg om binomiske koeffisienter. Så det litt teknisk, men resultatet viktig. Nemlig at forventning av x det det samme som Nils gange Marius delt på Nils og varians til en stokastisk variabel som hypergeometrisk fordelt Nils minus lille Nils Nils minus 1 gange Nils gange Marius på Nils 1 minus Marius på Nils. Det som står på prosjektøren oppe der, antall parametre for binomisk og antall parametre for hypergeometrisk sannsynlighetsfordeling. Denne hypergeometrisk, hvor mange parametre må vi ha for å bestemme forventninger til en stokastisk variabel som har en hypergeometrisk sannsynlighetsfordeling? 3, det stemmer. Vi må ha lille Nils, store Nils og store Marius. Hvor mange parametre må vi ha for å bestemme en tilsvarende forventningsverdi for en binomisk sannsynlighetsfordeling? 2. Og det var? Lille Nils og lille Per. Så der ser vi at de skiller seg litt ut, for her vet vi mer om urna. Her vet vi mer, altså vi har mer info, og da har vi flere parametre. Her vet vi, i hvert fall som huskregel, litt mindre, og da har vi færre parametre. Men begge situasjonene dreier seg om urne. Men vi vet litt mer i den ene situasjonen enn den andre. Så hvis vi tar og regner et eksempel på det her, for det her ble litt mye teori, så ser vi at her på side 190, så ser vi at der har jeg eksplisitt skrevet opp at dersom x, vi skriver sånn da, dersom x en stokastisk variabel som har en hypergeometrisk sannsynlighetsfordeling, så skriver vi det veldig kort og kompakt på en måned her, x, sim, hypp, Nils, Marius, Nils. Og tilsvarende her, så usikkerheten og variansen gikk ved dette. La oss gå tilbake til økonomieksempelet vårt og regnskapseksempelet, der vi hadde 150 regnskap. Og de 150 regnskapene, de... Ja, nå har jeg visket vekk da, for tavla, men vi ser det her. De har 147 vanlige element, altså uten feil. Og så har de tre element med feil som spesielle. Og så av den store urna her, som vi burde egentlig ha tegnet ganske stor, så trekker vi ut 10, så den her burde være mye mindre. Og da skal vi finne hva sannsynligheten for at vi av de 10, så det 2 bilag som inneholder feil. Og før vi starter, det her veldig viktig for å forstå situasjonen. Dette er ekstremt viktig slik jeg ser det. Hva forventer dere å få som svar her? Forventer du å få en sannsynlighet som nær 1? Eller forventer du å få en sannsynlighet, eller en forventning som er... Eller hvordan skal jeg formulere det her? Skal vi se.
Jeg tenker om hvordan jeg kan formulere det. Og hvis vi skal regne ut den her nå, forventningsverdien. Forventer dere å få en forventningsverdi som nære null eller nære to? Det helt riktig. Noen som greier å forklare hvorfor du forventer at antall av hvorfor den her vi forventer at den her nære null? Ja. Det riktig. Det her forventningsverdien av x, og x hva for noe? Ja, hva x for noe per definisjon? Alt man trykte, regnskap, bilag det. Bilag av totalt. Og så vi skal trekke tida med feil. Og så hvor mange sånne spesielle trekker vi? Og siden vi skal trekke, og siden det bare tre stykker som spesielle, så en liten sannsynlighet for at vi faktisk trekker et bilag med feil. Eller sagt på en annen måte, ja. Ta et ekstremtilfelle. Hvis alle 150 her, la oss bare si det, helt hypotetisk. Alle 150 bilag inneholdt en feil. Hva hadde verdien av denne blitt da? Ja, skal vi se nå? Det bare tenk meg om. Du sikker? Hvis alle, skal vi prøve? Hvis alle 150 der inneholdt, inneholdt feil, og vi skal trekke 10 stykker, hva vil denne bli da? 0, 1, 2, 5, 10, 7. Jo, men la oss se på en annen situasjon nå. La oss anta at vi alle 150 inneholder feil. Alle inneholder feil, og vi skal trekke 10 stykker. Da har 10 feil. I av x Nils ganger Marius, delt på Nils. Og hva den der? Vi skal trekke 10. Og hvis alle 150 totalt, så hvis alle i den store poolen inneholder feil, og vi skal trekke 10, så er alle 10. Ok, og så skal jeg spørre et spørsmål. Dersom halvparten av disse her, la oss si 75 av disse her, inneholder feil, og 75 feilfri, hva forventet antall feil, vi trekker da, hvis vi fortsatt trekker 10, den samme. Vi skal trekke 10 stykker fra poolen. Hva forventningen da? Nils ganger Marius delt på Nils lik. Vi skal trekke 10 fortsatt. Og så halvparten. Hva halvparten av 150? Hva skal stå her? 75 delt på 150. Hva blir det? Stemmer. Bra. Eller skal vi ta eksempelet vårt, da, som det vi faktisk ser på her? Hva hvis det bare 3 som har feil, og 147 som feilfri? Hva blir det da? Vi trekker fortsatt 10 ganger. Ja, vi må faktisk ha kalkis til det. Og det blir 0,2.
Det stemmer. Men søren, x jo et antall. Så det kan jo bare være 0, 1, 2 eller 3. Og her det 10, her det 5, her det 0,2. Det noe galt her, kanskje? Ja, det her forventning. Og en forventningsverdi behøver ikke være et heltall. Og det jeg har sagt som et eksempel før, at hvis det antall... Hvis du jobber i en bilforretning og økonomisjef der, og så da interessert i hvor mange biler du selger per uke, så hvis du selger 0 biler første uka, og så 3 biler neste uke, så vil du i snitt over de 2 ukene ha solgt 1,5 bil i uka. Og det skjønner vi hva det betyr. Ingen som selger en halv bil, men vi skjønner hva det betyr allikevel. Og det av samme grunn så er dette her helt ok. La oss ta en liten test. Alle tar opp kalkulatoren sin. Og så tar vi, og dette er hypergeometrisk fordeling. Ta og regne ut forventninger til den blå. Forventninger til den blå. Jeg har ikke svaret altså. Og jeg har ikke kalkis med meg, men jeg håper at dere har det. Så regner vi ut sammen. Og den som har funnet svaret kan si det høyt med. 5. Ok. Hvis det litt på øyemål, så tipper jeg at det cirka her. Nei, var litt dårlig øyemål. Så når 10 er der, så 5 cirka midt da. Stemmer det som noenlunde? Stemmer det som cirka? At det 5? At tyngdepunktet, forventninger på midten? Greit. Det synes jeg det gjør det. Det stemmer. La oss ta den grønne som har disse tallene. Og hva forventer dere sånn cirka før vi regner på det? Bare sånn grovt sett. Sånn cirka. Si det høyt. 25, ja. Ok, det forventer jeg. Kan dere regne ut og se hva eksakte svaret er? Det er 25, ja. Det er i tyngdepunktet. Da tar vi oss en pause.